why I bother. It's still gonna sound horrible. I mean, listen to this. Who wants to hear a banjo? Actually, that didn't sound too bad. No, maybe I've still got a chance. Let's do this. I wandered around. I finally found somebody. What's about to happen is essentially 650 nutters getting drunk on the biggest event happening in Oslo tonight. Det är ju kul att det har blivit att det är en av de tre stora tingen man kan göra på nyttchatten I Oslo. Och att det är vi som arrangerar det. And the crowd went wild. Vi kan si at det er litt spennende å stå her nå. Det er en blanding av nervøsitet og ekstremt stressethet. Vi har planlagt denne festen her I flere år. Og jeg har drømt om å gå inn I 2020 med et brak siden jeg var liten. Og I dag kommer en drøm I oppfyllelse. Okay. Nå skal jeg bli hobbyintervjuer også. Hva føler du nå? Not for children, not for children below the age of 18, okay? I går, når vi øvde på det opp på skulderen løftet, så sparket hun meg I tissen. Hvis det skjer... Det var fortjent. Nei, det var det ikke. Hva skal jeg si? Det her det fucking sykeste. Det jo å spille I et band hvor ting skjer og ting utvikles, og man har konsepter og ideer. Og det ja, det det feteste som finnes. Det 100-årsjubileumet siden 1920. Og jeg har drømt om det her I 5-6, jeg aner ikke hvor lenge. Planlagt det her så lenge. Men de siste ukene så har jeg sovet ganske dårlig. Jeg våkner opp midt på natta og tenker på alt jeg har glemt og skulle gjort, og ting jeg burde gjort, og... Jeg kan ikke snakke mer, jeg full, og jeg digger det her, og jeg bare så jævlig glad. Hva skal jeg si? Det den sykeste dagen I mitt liv. Ja, ja.
Mamma mia! Filmer okay. du det her? Ja. Hva er det her da? 1, 2, 3... Godt nytt år!